har vi oksen 12046 Ilingen. Oksen den kommer fra Ile Fellesfjøs på Reinsvoll i Oppland. Det er en horna okse med 11862 Melby som far, og morfar er 10918 Val. Oksen den er god på veldig mange egenskaper, men den utmerker seg spesielt på to egenskaper, og det er melk og fruktbarhet. Kan også trekke fram jurhelse og jureksteriør som sterke egenskaper. Av juregenskapene så er det særlig jurfeste framme og bak som har høye verdier. Og oksen den har ingen spesielle svakheter.